Så vil jeg introdusere kveldens foredragsholder, direktør Guri Hjeltnes, ved Senter for studier for Holocaust og livssynsminoriteter. Hun skal snakke om 2. verdenskrig. Hva er fortsatt uoppgjort i norsk offentlighet? Kan noe være uoppgjort etter så mange år? Guri Hjeltnes er norsk historiker og journalist. Hun er doktor filos. Og hun er direktør ved HL-senteret fra 2012. Hjeltnes har vært særlig opptatt av norsk okkupasjonshistorie og har utgitt blant annet Den norske nasjonalsosialismen fra 1982, redigert sammen med Hans Fredrik Dahl og Bernt Hagtvedt. Hver fredag foran porten fra 1984 sammen med Wanda Heger. Hverdagsliv fra 1986, som er bind 5 i serien Norge i krig. Og avisoppgjøret etter 1945 fra 1990. Hun har også skrevet 2 av bindene i Handelsflåten i krig, Sjømann lang vakt fra 1995 og Krigsseiler, krig, hjemkomst og opprør fra 1997. I 2000 kom Barn under krigen sammen med Berit Nøkkelby. Før hun ble direktør ved HL-senteret var Hjeltnes professor ved Handelshøyskolen BI fra 2004. Vær så god, Guri Hjeltnes. Tusen takk for invitasjonen. Det er jo slik at når man skal forberede seg til et foredrag, så lurer man jo på den titel man har foreslått, eller blitt enig om å snakke om. Og uoppgjort, jeg har filosofert litt på hva vi egentlig snakket om den gangen, da jeg ble spurt av akademiet. Det er jo litt vidløftig, men la gå. Jeg skal snakke om noe, ikke om alt, men og kanskje litt preget av der jeg arbeider i dag. Det er jo ikke unaturlig, for så vidt. La meg bare si det slik at når det gjelder krig og okkupasjon, så er ikke det noe mitt laug historikerne eier. Alle skriver historie, og alle skriver krigs- og okkupasjon. Så det er mange aktører her, mange stemmer. Men når det gjelder uoppgjort, så kommer jeg nok litt tilbake på det, knyttet til ofte de krav som kommer at dette er glemt, og dette er fortsatt konfliktfullt, det mangler forskning. Det er en sterk interesse i allmennheten. Det var på 1990-tallet, så tror jeg at jeg regnet ut en gang at det kom ca. 100 bøker hvert år knyttet til krig og okkupasjon. Altså jeg har laget noen undersøkelser gjennom årene med å gå inn i ulike baser knyttet til Nasjonalbibliotekets utgivelse, er et enormt interesse. Jeg mener at faktisk de siste i dette tiåret vi inne i også, da kommer liksom mellom 50-60 bøker. Og det er da alle mulige slag, altså fra skjønnlitterære bøker, diktsamlinger, romaner som også finnes. Altså det er en enorm interesse, og forlagene er veldig på. Hvis dere ser på denne bokhøsten allerede i høst, det har flere bøker knyttet til krig og okkupasjon som kommer. Det er kjempeinteresse også blant folk flest. Og så er det tema som kommer igjen. Kan man rette opp en historie? Kan man gjøre urett? Krig og okkupasjon er overalt. Overalt i nyhetene. Det er godt nyhetsstoff. Det er feature-artikler stadig vekk. Jeg blir jo mer og mer irritert, for jeg synes ofte det kommer sånne importerte artikler i noen magasiner, som jeg synes dette hadde de hatt litt mer kunnskap om hva som er skrevet, så kunne de trukket inn andre kilder, men nok om det. Men det er filmer som slår, som skaper debatt. TV-dramaer, masse svær debatt. Mediene, sosiale medier, det er utrolig mange grupper på sosiale medier som handler om krig og okkupasjon. Flyvåpne her, spesialgrupper, lokalhistoriske grupper. Utrolig morsomt, jeg var opponent på en avhandling. Det var jo universitetet i Tromsø nå før sommeren, og han hadde blant annet gått inn på noen av gruppene knyttet til, det var en litt militærhistorisk avhandling, men hadde knyttet til felttoget, men det var helt overraskende hvor mye som finnes, hvor stor interesse der, er der ute. Og selvfølgelig bøker. Krigen og okkupasjonen er jo omkring oss der vi går. Noe som jeg synes er kanskje enestående tilskudd, er snublesteinene som finnes over hele Europa. I Norge så er det faktisk slik at i 2022
så vil man takket være kjempeinnsats fra Jødisk museum i Oslo og Jødisk museum i Trondheim ha laget en snublestein over alle jødene som ble deportert og drept i Norge. Det en populasjon er så, ikke så stor at man kan klare å dekke alle. Det helt enestående, tror jeg det var eneste nazi-okkuperte land som klarer å dekke alle snublesteinene. Selv fra, vi har tenkt å spille inn fra vår side at man også tar med romene. Nå sier vi ikke rom, nå sier vi romene, som også var offer for holocaust. Men dette, dette lever med oss i de gater vi går i, denne byen vi nå, og mange andre små steder i Norge. Jeg var i Ålesund i sommer, en stein til familien. Men foran der de bodde, og plass, Israels stein sitt plass. Altså dette kommer igjen små steder, store steder. Så dukker det opp slike saker hele tiden, ukjente, glemt helt, Odd Nansen. Jeg vet ikke om han glemt faktisk, jeg tror han godt husket, men likevel, dette jo ting som vi ser i mediene ofte. Ukjente brev, nye kilder, og stadig store bøker som kommer. Her det noen store bøker, Berit Nøklevis liksom store bok, Hans Redikdal sitt lille, korte bok, Philip Sands strålende arbeid om tilbake til Lemberg, som oversatte, selger kjempegodt, en bestseller på Tronsmo, da den kom på norsk. Og innen mitt felt, romanen til Simon Stranger, oversatt i en lang rekke språk, satt i scene ved Trøndelag Teater. Torge Sæverås, som egentlig disputerte på et prosjekt med organisasjonen TOTT. Jeg mener han disputerte, ja, for jeg husker ikke titlen på avhandlingen, men som skrev da en familiehistorie i skyggen mellom trærne. Og Marte Michelet, som da var gnisten til en kjempedebatt. Og på i mitt felt så er det jo nå erindringsbøker som kommer. Altså Nina Grünfeld har jo både filmet det jødiske barnehjemmet og skrevet om jakten på sin egen farmor, Bertolt Grünfelds mor. Irene Levin, professor på Oslo Met. En veldig, synes jeg, en inntryksfull erindringsbok som kom, som blander også fagmenneske, psykologen og en erindring. Og denne Lill Fanny Sæther, den kom denne uken, og det kommer mer utover høsten på det feltet hvor nå jeg er. Men dette jo også bøker som det stor interesse for. Så jeg tenkte å ta dere med på en liten sånn patriotisk... Det sikkert... For det jo... Skal vi se om jeg får den til å virke her, da. Kan jeg bruke den nå? Skal vi se. En revivise. Denne synges på 17. mai. Og det særlig... jeg skal spare dere fra 3,5 minutt med revivise, hvis dere ikke vil, men den veldig bejaende. Dette jeg tror ikke alle er klar, og jeg var egentlig ikke så bevisst før jeg leste det relativt nylig. Denne her var skrevet, denne synger jo folk på 17. mai, og vi hører den overalt. Det var skrevet til en revy i 1941 som ble forbudt, teksten sirkulerte illegalt, og ble i mai 1945 framført offentlig. Og det jo særlig en passus. De kjempet både hun og han. Nå lyser seirens baunebrand utover Norges land. Vi skal ha litt fra starten, og så skal vi gå inn etter 2 minutter, bare for å sette en stemning, siden vi den kan dere, ikke sant? Vi skal gå til 2 minutter og 11 sekunder. Da ser dere på teksten. Ja, jeg skal bare stoppe nå så ikke reklamen går, men dette tatt med for å vise at hvordan en revyvise som egentlig ble skrevet som en protest som ble forbudt har gått inn i noe vi bruker, holdt på å si ikke daglig, men faktisk regelmessig. Jeg tror ikke Ole Christian Grimnes her i dag, men det noe som går igjen stadig vekk. Jeg bare tar frem Grimnes er jo en av nestorene på universitetet, altså han har skrevet dette i mange settinger, og vi hører det jo ofte denne patriotiske historiefortellingen.
Og Grimnes, da, som har vært på markedet helt fra da jeg studerte, holdt på å si, han var på Blindern da jeg var ung historiestudent, og forskiftet for så vidt beite, men har skrevet noen sentrale arbeider og også blitt omdiskutert. Men han gjør et stort poeng i denne nye boken hans, eller nye, som skrev en sånn standardverk som han kom, ganske imponerende, kom nærmest til hans 80-årsdag, Norge under 2. verdenskrig. Og han har skrevet i flere artikler om denne nasjonale grunnfortellingen i Norge i krigsårene, som i sin essensielle form, nakne form, betyr at Norge førte det godes kamp mot onde krefter. Altså det var de gode, demokratiske og rettsstatlige verdiene som det norske samfunnsordenen var tuftet på. Altså de onde krefter var nazismen, og det store flertallet av norske befolkningen befant seg på det gode side i denne kampen. På den onde side sto tyskerne og norske nazister. Det gode seiret, det onde ble nedkjempet. Og denne grunnfortellingen, sier Grimnes, har vært vesentlig for den nasjonale bevisstheten og identitetsdannelse, og står støtt. Og den meste av denne, og den understøttes av populærlitteraturen. Kino, TV-filmer støtter opp om denne fortellingen. Og det er også da et, sier Grimnes, det er også et tegn på denne styrken at mange grupper krever å få sin rettmessige plass inni denne fortellingen. Samtidig så blir jo denne fortellingen utfordret. Den er for dominerende, den er for ensidig, stenger for en bred forståelse av okkupasjonshistorien, stenger for alle de nyansene, alle perspektivene, nye kildene, nye fortolkninger. Altså krigen har blitt fremstilt for svart-hvitt. Den har manglet gråsoner. Det er ikke selve grunnfortellingen som forkastet, men altså mangel på nyanser. Så og Grimnes skriver også, jeg vet ikke om jeg skal føle meg truffet, eller de i denne salen som har skrevet om skal føle seg truffet, at i denne tradisjonen har tre generasjoner historikere skrevet. Jeg vet ikke egentlig om jeg identifiserer, men det kanskje snakker vi nå om fire generasjoner når det er det, men det er i alle fall noe å ha med oss inn i dette videre. Når jeg underviser på HL-senteret på IAKH på Universitetet i Oslo hver høst, har et stort seminar om Norge under hakekarset, internasjonalt perspektiv. Nå er studentene veldig unge, de er noen og 20 år. Og utfordrer litt grann, hva har de hørt? Og mange nevner at det handler bare om gutta på skauen, heltehistoriene. Det gjør det jo ikke. Jeg som har skrevet om hverdagsliv, jeg tar jo veldig ofte fram at den sosialhistoriske delen er ganske viktig. Dette er fra Torshovdalen, er ikke det et herlig bilde? Å se på den dama der. Jeg prøver å liksom ta fram noen perspektiver på hva krig og okkupasjon er. Og for oss, der hvor jeg er, så er jo dette denne dødsporten helt sentral. Vi bruker den når vi har skoleklasser. Nå har det vært en pandemi, men vi har jo vanligvis 200 skoleelever i uken, ungdomsskole og videregående, og vi har veldig ofte brukt Espen Søbys fantastiske bok om Kate Lasnik. For det er jo da en ung jente som svært mange kan identifisere seg med, fordi hun rett og slett da er på deres alder. En ung jente som fyller ut et skjema. Espen Søby er jo filosof på Statistisk sentralbyrå, satt og arbeidet med registreringsskjemaene som NS kom med for å liksom registrere jødene, og der var jo et av spørsmålene ved sine adresser som var liksom forelegget, det er viktig for å arrestere dem høsten 42, men et spørsmål var, hvor lenge har du bodd i Norge? Og Kate Lasnik har alltid bodd i Norge. Hun var en ung jente. Men dette er altså, krig og okkupasjon er en internasjonal historie. Jeg tror mange her vil være enige med meg hvis jeg sier at vi har for lite internasjonal perspektiv, for lite komparativt perspektiv på det vi gjør. Dette viser også til studentene. Jeg spør hvorfor endte de til intetsgjøringsleirene? Altså det var ikke bare Auschwitz-Birkenau, de 773 som ble deportert, de havnet også i andre leire, og 35, bare 35 som kom tilbake, og de 35 var stort sett i andre leire. Det var et kommunikasjonsknutepunkt. Og dette er en feil som går igjen i mange holocaustmuseer, at det var toglinjene
gikk den veien. Og mange oljekonsulenter så ser det ut som det går et tog mellom Oslo og Stettin. Det vet jo vi at det gjør det ikke. Det var en båttransport. Men dette er sånne feil som kan gå igjen da. Og dette var en del av bybildet. For mange studenter i dag så er dette helt ukjent. Så spør jeg dem, hva har denne her med 2. verdenskrig å gjøre? Og jeg måtte jo ta med det, Hans Petter, da du nevner at jeg har jobbet med krigsseilerne. Så er altså handelsflåten Norges viktigste bidrag til allierte seier. Og det er jeg veldig stolt for å få lov å bruke 8 år i mitt liv på å arbeide med. Dette er et av mine favorittbilder i mine bøker fra den der. Det er fra Borneo i april 1940, og det viser jo overgangen mellom fred og krig. Den hvite flåten ble malt kryssmalt. Hvis dere ser, de står på stellingen, altså arbeidstilsynet hadde jo ikke godkjent dette i dag. De sto på en planke for å male, men dette er et bilde. Dette var, han var 20 år, han til høyre, Gunnar Bakke het han. Han var i branddykker. Han var i Norsk Oslo brannvesen i 25 år. Vanligvis er man branddykker i 5 år. Men Gunnar Bakke reddet utrolig mange skip som kom i brann med Oslo Kai, for han visste hvordan et skip så ut. Han visste hvor han skulle gå ned for å stoppe det. Dette er liksom en del av den internasjonale historien som da kunne spille seg ut i mange år etterpå, at han hadde den krigserfaringen, at de var det med seg. Det er også en positiv arv. Så er det rett og slett bare for å vise, som jeg har brukt noen ganger, dette er fra min bok om hverdagslivet, og vise samhandel, dette er en økonomisk samhandel med eksport og import fra 1938, som jeg fikk laget i den boken, som viser liksom forholdet mellom øst og vest, og selvfølgelig også nord og sør, og hvordan det så ut i 1943. Altså denne ensrettingen, denne eksporten og importen som da ble helt forsvant mellom øst og vest, og så gikk mellom okkupasjonslandet. Det har vært utrolig mange, liksom jeg tenker uoppgjorte ting, liksom bare så gikk jeg tilbake, og der er det utrolig mange diskusjoner som pågår den dag i dag, store konflikter, store debatter, små debatter, men noen som jeg husker selv, som fikk avgjørende betydning, og i dag kan vi kanskje, det er jo helt allmenn kjent, hvorfor var det så kontroversielt, men det var TV-serien, den amerikanske TV-serien Holocaust, fra 1978, den ble sendt i 1979 etter mye kamp og strid i Norge, som handlet om en faktiv familie, familien Weiss, det var Meryl Streep som spilte, det var 2 familier med Berlin, og en sånn story gikk ut. Altså, når vi ser det i dag, så kan man jo liksom smile, men i USA ble den kjempekontroversiell, fordi man var redd at den trivialiserte Holocaust, man var redd det kommersielle med annonser og avortering mellom serien. Her i Norge så sa Kringkastingsrådet først nei, og det ble en kjempekampanje, og masse aviser tok opp dette. Jeg husker det veldig godt, for jeg var ung journalist i Arbeiderbladet, og ble en dag i februar 1979 spurt, kan du reise til Polen i morgen for å lage forhåndsstoff for den serien? For det er min avis da, kjempet for at denne serien skulle sendes. Man var redd for at det skulle trivialiseres, men det ble et massivt krav. Leo Eitinger ble mobilisert, og det var helt utrolig. Så viste man den. Den serien fikk en betydning, i den forstand at etter det, så var det faktisk en del holocaust-overlevende som fortalte sine historier. Det var de første som kom. Senere har det kommet enorme samlinger i USA, fantastiske oral history-samlinger, men det var jo første gang det begynte, og det var faktisk helt avgjørende. Og det var også da, holdt på å si, Holocaust med å bli utnyttet og termet framfor Shoah. Solkorset tegn, den husker jeg også veldig godt. Hågen Ringnes, den husker sikkert mange av dere også. 4 episoder. Det minner litt om frontkjempedebatten, den debatten som gikk etter NRK, den serien som ble sendt til NRK i vår, hvor tidligere NS-medlemmer, Nasjonal Samling, litt toppsjefer, kom til ordet, ble ikke stilt særlig kritiske spørsmål, ingen særlige kommentarer, og det ble en utrolig stor debatt om det. Jeg husker det som en døråpner. Du nevnte, Hans Petter, at jeg skrev ikke den norske nasjonalsosialismen, jeg var bilderedaktør. Jeg skulle samle bilder til en bok på Pax om den norske nasjonalsosialismen, og Hans Fredrik Dahl, som jeg da ikke kjente, han erklærte at det finnes ingen bilder. Jeg husker jeg ble veldig irritert over det, jeg ble spurt om jeg var bilderedaktør, og fant mye. Det jeg opplevde, at den
serien ble en døråpner. Jeg skulle ønske at jeg da hadde vært en ferdig historiker. Det var jeg. Jeg var 26 år gammel journalist, 27 kanskje. Og så var jeg helt ufarlig. Jeg var en ufarlig jentunge du kunne slippe inn. Jeg kom inn til familien Sakslund her på Gimle. Altså, jeg kom inn til andre familier og fikk identifisert. Det var ikke det at de ville rente om bilder, men jeg fikk altså hjelp til å identifisere bilder. Norsk Telegrambyrå, NTBs krigsarkiv, var helt fabelagt. Masse bilder, så oppdaget jeg at de var ikke identifisert. Det var ikke skrevet, man hadde ikke brydd seg om å skrive hvem det var. Og så fikk jeg da noen av disse tidligere NS-folk si, nei, dette er ikke Akershus festning, dette er erkebispegården i Trondheim og litt sånn. Så bak på en del av den krigsturen samlet NTB er skrevet med blå kulepenn, og det var Bjørn Østrik som satt sammen med meg og skrev bakpå med tillatelse fra fotosjefen i NTB. Og ingen hadde tatt vare på den historien. Jeg kommer tilbake på mangel på forskning på Nasjonal Samling etterpå, men det, for meg var det rett og slett en... Jeg skulle ønsket at jeg da hadde litt mer erfaring, men jeg hadde liksom hatt med meg lydbånd og intervjuet dem, men det var interessant. Det var egentlig en serie som, jeg husker han... Nils Astrup Dahl, jeg vet ikke om dere husker denne, Roald Astrup Dahl het han. Han var kretsleder for NS i Bergen og flyktet til Argentina i 1945. Han hadde et uttrykk, jeg husker ikke helt ordrett nå, i Solkorsets tegn, hvor han sa, vi, altså Nasjonal Samling, styrte Norge i 5 år, og vi styrte den godt. Og dette var, liksom, hadde fått gjennomslag inn igjen. Det er ganske interessant, med forhold til den debatten om frontkjemperne nå, som historiker synes det er interessant at man får intervjuene og har dem, men de må settes inn i en kontekst, inn i en sammenheng. De må kommenteres. Hjemmefrontslikvidering, jeg skal være litt kort, for nå jeg ser tiden går fort her. Jeg bare nevner det, for jeg husker selv jeg var på Hjemmefrontmuseet og hørte Gunnar Sønsteby snakke om likvidering og svettene rant han var mot det. Det ble en kjempeopprivende debatt etter Egil Ulateigs bok i 1996 om med rett til å drepe, og det endte jo med krav om at den skulle stanset og trekkes tilbake. Og så førte jo det til at et tema som ikke hadde egentlig vært ønsket å skrive om, ble tvunget fra. Arnfinn Moland på Hjemmefrontmuseet skrev da en mye bedre bok over grensen som kom 3 år etterpå. Men det var en veldig stor debatt. I dag kan vi også se, var det så kontroversielt? Er ikke det ganske viktig? Så kom jo senere Olav Njølstad, og i sin Jens Christian Hauge-biografi, da fant han jo hjemme hos i Bjørnveien, hjemme der hvor Hauge var, rett og slett en mappe nevnt likvidering. Det var tema sånn, nei, det finnes ikke, jeg er ikke kilder alt mulig, men det fantes jo et materiale, og det er jo blitt skrevet om senere. Så er det restitusjonsoppgjøret, og det er rett og slett, jeg tar det jo med, fordi min egen arbeidsplass er jo altså et resultat av en opprivende diskusjon over mange år. Denne boken her kom i vinter, Berit Reisels bok. Hvor ble det av alt sammen? Plyndringen av jødene i Norge. Jeg skal ikke dra den, men jeg har journaliststudenter på HL-senteret, så pleier jeg alltid å dra den historien at grunnen til at vi er her, dette er liksom kortversjonen, er faktisk en journalist. Det er en sannhet med ganske stor gehalt. Det store frigjøringsjubileet i 1995, så hadde Dagens Næringsliv, altså Bjørn Vestli gikk på Riksarkivet, han var jo en økonomisk avis, og fant noen mapper, han fant Kølne-familien, altså jeg vet ikke om det er fra Vestfold her, men han gikk inn i noen få eksempler, og skrev en svær feature, en 27. mai 1995. Journalisten, som senere ble historiker, kjempeviktig sak, mens norske jøder ventet foran gasskammeren i Auschwitz, ble møbler solgt på auksjon i Norge. Kundene var gode nordmenn. De norske jødene som overlevde annen verdenskrig fikk lite igjen av det de tapte. Et av de mørkeste og minst kjente sidene. Og så beskriver han uten da hvordan Plesinski, kjøpmann innehaver av Tønsberg ekvipering, ble fraktet i Berg. Og da kjente han igjen Alf Kjølner, som var leirintendant. Og så videre var Plesinskis største konkurrent i Tønsberg. Dette ble tematisert. Fikk enorm betydning. Dette skjedde jo ikke helt alene i Norge, det som fulgte. Men etter murens fall så ble det tema med de økonomiske tapene. De mange livene var jo kjent. At 6 millioner tilintetgjøringen på rasistisk bakgrunn, jøder, romer, psykisk utviklingshemmede, Jehovas vitner, homofile. Men det å tematisere det økonomiske, etter murens fall så ble det også tema i det gamle Østeuropa. Det kom også med stor tyngde. Og det at Norge med en slik artikkel
Det fikk stor internasjonal, kom i internasjonal nyhet med en gang. Svær historie, dette har Bjørn Vestli skrevet om selv. Men man fikk i hvert fall nedsatt et offentlig utvalg, som kom fram en utredning. Utredningen delte seg i to. Berit Reisel og den unge historikeren Bjarte Bruland, som nett hadde tatt en hovedoppgave i Bergen i 1995, var mindretallet. Flertall bestod av historikere, arkivarer, byråkrater. Dette har jo, hvis dere fulgte med i vinter, så går jo Berit Reitel, hun er jo psykolog, og har notater og bruker seg selv som kilde. Det ble en diskusjon om det også, at en ekspedisjonssjef i Justis sa at dette er bare oppspinn og kort sagt ganske temperamentsfull. Men på vår hjemmeside i Hålesenteret så står det om dette, og dette er ikke skrevet, dette er nok skrevet av en av the founding mothers eller fathers, så står det her. Ja, jeg skal være forsiktig å bruke pilen her, for den virker ikke. Men at et enstemmig storting, det blir altså gitt i et økonomisk oppgjør, og det er også et moralsk oppgjør, men det er først og fremst et økonomisk oppgjør på 450 millioner kroner, nesten en halv milliard. Norge hadde råd til det, betydde enormt internasjonalt. Men på vår hjemmeside så står det at Stortinget besluttet å returnere 450 millioner kroner. Så sterkt står det. De pengene gikk selvfølgelig da til individuelle utbetalinger til jødiske overlevende etterlatte. De gikk til de jødiske institusjonene, organisasjonene, det mosaiske trossamfunn som brukte det til synagoger og forskjellige ting. De gikk til en internasjonal fact-finding commission, med Elvis selv var med, og Jo Benkow for stortingspresidenten, og min forgjenger Oddbjørn Fure. Så ble det besluttet i denne prosessen at 40 millioner skulle gå til et fond for studier av holocaust og livsens minoriteter. Het ikke det titlet da akkurat der, men det var som en del av funda. Så i min funda som direktør så står de 40 millionene urørt. De er nå 65 millioner. Vi er jo pliktig til å legge på. Lykketreffet for oss, og det har jeg bare lyst til å si her, var at Stortinget ga oppdrag til Kirkeundervisningsdepartementet, som ga oppdrag til Universitetet i Oslo, som opprettet et HL-senter. Slik at vi er en privat stiftelse, en uavhengig akademisk institusjon. Vi ble ikke et aksjonssenter, men det var, man kunne tenke seg at man hadde fått noe annet. Så det er liksom, så det var en enorm debatt den gangen. Så min forgjenger tenkte, hvordan skal jeg få et perspektiv på dette til dere om uoppgjort? I denne boken som kom i 1999, i krigens kjølvann, så skrev Oddbjørn Fure en artikkel, og han kalte den tabuisering og vanskelige felt og berøringsangst. Og han nevner da noen punkter, og nå er vi i 1999, som han har hatt berøringsangst. Jødenes skjebne, frontkjemperne, likvidasjonsproblematikken, kollaboratøren og deres barn, okkupentenes barn, blodveien. Og det er jo faktisk slik da, hvis man ser på det, hva som har skjedd på disse 20 årene siden Oddbjørn Fure skrev dette. Kanskje Oddbjørn sitter og ser på dette også, så hei Oddbjørn i så fall, hvis du gjør det. Jødenes skjebne er blitt belyst. Store arbeider. Noen tenker kanskje bare på Bjarte Bruland. Det er ikke riktig. Han var av et stort arbeid som kom i 2017. Det finnes andre arbeider. Men der behøret dekket, ikke minst ved at disse institusjonene også ble etablert. Hålesenteret ble etablert i 2001. Jødisk museum i Oslo modernisert slutt på 90-tallet. Arkivet og i Kristiansand og Falstadsenteret modernisert på 20-tallet. Det er flere institusjoner som går inn og forsker. Frontkjemperne. Det ble drevet et stort Waffen-SS-prosjekt på Hålesenteret. De er bedekket nå. Midler fra blant annet Justisdepartementet og tre andre departementer. Likvidasjonsproblematikken ble jo faktisk tatt opp. Så er det kollaboratøren og deres barn. Og der mener Fure nok først en nasjonal samling. Der er det gjort en del. Lars Borgersrud, Kjersti Eriksson, Eva Simonsen har vært krigsbarnprosjektet, et forskningsrådprosjekt. Det er helt klart at der kan det gjøres mer. Det er et tap at man ikke har hatt større interesse på å gå inn i nasjonal samling. Jeg skal si tre ord om det etterpå. Kollaboratørene og deres barn, okkupantens barn, der har vi hatt det store arbeidet til Kåre Olsen, krigsbarn som kom
i 99 faktisk, og fikk enorm betydning. Han hadde jobbet på Riksarkivet etter langt liv og sluttet i år. Det har vært kjempeflott for alle med i Lebensborn-foreningen, alle. Gjort mye, og der er gjort mer. Og Blodveien, altså de 140.000 slavearbeidere, der er det kommet minst to avhandlinger, om ikke tre underveis. Og det store organisasjonen TOT-prosjektet. Så faktisk, hvis vi ser på det som har skjedd, så er det noen lyspunkter da, at på disse... den er veldig kjøp. Det har skjedd mye på disse drøye 20 årene. Samtidig er det slik at fordi om noe er forsket på, så betyr jo ikke at det er innarbeidet og integrert i minnekulturen. For hva er det som skjer? Jo, stadig etterlysninger. Det var noen punkter som Oddbjørn Furin ikke nevnte den gangen. Kommunistene har jo vært en gjenganger, at de er uteglemt. Det er helt klart at der er det kommet flere avhandlinger. Frode Færøy, Terje Halvorsen kom med en bok, Lars Borgersrud, og også faktisk tatt opp med film og TV. Kvinnenes innkjøtt har vært underkjent i krigen. Der er jo Mari Jonassens store arbeid, det er flere bøker kommet ut. Romenes historie, der har vi på HL-senteret arbeidet med det. Men dette etterlyses ofte. Noe som gjentas fortsatt og ganske hyppig, er at nordnorsk historie er oversett. Det pågår et prosjekt i Universitetet i Tromsø om det, som kommer med tre bøker neste år, tror jeg. Krigsseilerne er oversett, sies det fortsatt. Jeg må nok si at det er en gruppe som tross alt har fått sin historie, og er løftet frem også litterært av Jon Michelet. Og film kommer. Nasjonal Samling, jeg skal ikke si det har blitt etterlyst, men det har jo blitt kritisert at det ikke ble det. Jeg vil nevne noen store forskningsprosjekter. Hvor mye tid fikk jeg egentlig? For jeg så ikke på klokken da jeg startet. Kan holde på litt til? Ja, ok, greit. Bare slik at jeg ikke gjør det. Det har vært og pågår store forskningsprosjekter, og det er kjempefint, og jeg tror også det kommer et par til neste år, blant annet ved Nord Universitet. Men hos oss har vi hatt prosjektet DIMNO, som tok opp demokratiets institusjoner i møte med nazistisk okkupasjonsmakt, som tok opp hvordan det var, hva gjør det å bli okkupert av en totalitær makt med et liberalt og demokratisk samfunn, hva slags motstandskraft finnes mot nazifisering i viktige statsinstitusjoner, som skole, embedsverk og politi. Og hvilket nytt lys setter det offentlige etaters bidrag til. Der har vi hatt hos oss to avhandlinger og et par bokprosjekter og artikler, så det er et av dem. Så har vi det store TOT-prosjektet, ledet av Hans Otto, det var Oddbjørn Fure som ledet det DIMNO-prosjektet. Organisasjon TOT-prosjektet ledet Hans Otto Frøland med NTNU. Der pågår det også nye prosjekter nå knyttet til økonomien. Et veldig stort og flott prosjekt om rett og slett det faktum at Norge var jo en byggeplass under den tyske okkupasjonen med enorme prosjekter og mange tyske byggherrer. Og denne Albert Speer sendte da denne innsatsgruppen fra organisasjonen TOT til Norge i 1942 for å ta en ledende rolle i gjennomføre det. Veldig flott prosjekt. Jeg tror enda noe av det ikke helt er ferdig, men det pågår. For tiden er det et stort prosjekt i Tromsø, ledet av Tom Kristiansen. I en verden av total krig, der har det også kommet minst tre avhandlinger, det kommer bøker, og de har en avsluttende konferanse. Det er forskningsrådsmidler på alle disse prosjektene jeg har nevnt. Avsluttende konferanse i Universitetet i Tromsø, Norges Arktiske Universitet, i juni for å presentere dette. I tillegg er det i Tromsø vært midler til, de har fått private midler og litt fra universitetet selv, til et spennende prosjekt om nordnorsk historie under krigen. Og så vidt jeg vet, som jeg sa, så kommer det tre bøker neste år. Så pågår det norsk politirettshistorie, hvor de nå skal starte opp og se enda mer i dybden enn det vi har gjort på DIMNO-prosjektet om politiet. Det starter opp fra nyttår, ledes for Universitetet i Bergen. Så er det jo andre bokprosjekter som er viktige. For det er ikke slik at det er forskningsinstitusjoner som alltid leder an. Det er individer som Mari Jonassen, historiker som i mange år har arbeidet med
Det er kanskje den første store motstandsstudien som har kommet. Det Mari Jonans og Bergen som kom i fjor. Et stort, flott arbeid. Hun har virkelig gått gjennom nye kilder. Hun har skrevet flere bøker før, og det har faktisk også kommet en del masteroppgaver om det særlig kvinnemotstandsinnsats. Da. I høst så kommer Tore Rem, som her i dag, med sitt bind 2 om ennå ikke kong Olav, kronprinsen Olav, og Carl Emil Fugt om kong Håkon. Det prosjektet til Fugt er en del av det Tromsø-prosjektet «En verden av total krig». Dere kan jo komme på Hålesenteret og høre de to, Rem og Fugt, snakke om kongelige krig, men det er kjempeviktig. At det er virkelig, vi har jo sett det på Boman Larsens bøker, han har jo virkelig malt et lerret, men hvor viktig kongefamilien var. Helt tett med regjeringen. Og vi har jo sett filmatiseringen, Tore Rem har jo holdt på å si gått i krigen sammen med Tom Kristiansen om kronprinsesse Märtha og hennes deltakelse. Altså, ikke sant? Dette er jo levende historie, og kjempeinteressant. Og Synne Korell, hennes 3 års arbeid med økonomisk økulasjon av jødenes formuer, som vi har igangsatt hos oss. Hun har fullført den nå det siste året nå, i samarbeid med forlag og seg selv. Den lanseres nå i oktober. Store arbeider som kommer i høst. Og det en lang rekke forlagsinitierte bøker om krig og okkupasjon. Jeg må nok si, Hans Petter nevnte Norge i krig. Det var jo initiert av et forlag. Jeg vet aldri om et forlag i dag vil aksle seg på det løftet det var den gangen. Det vet jeg ikke. Men det masse eksempler på at forlagene tar initiativer, så ber de forfattere. Og innen Midtlaug så er det jo en stor stall med flinke folk som ikke får noen faste stillinger, som prøver å satse på å bli forfattere, og får det til. Jeg kan nevne Fleng en masse navn. Men hva trengs videre da? Her er jeg sikker på at forsamlingen har andre ting. Nå er jeg litt preget av den jeg er, men jeg savner en stor bok om nasjonalsamling. Nå ligger her arkivverket, har jeg digitalisert, det har lagt ut nå, det ligger ute, bare se på det, det var et stort slipp. Pandemien er jo godt for noe. De tapper ned arkivtilbudene praktisk, men har øket digitaliseringen. Men det er et fantastisk slipp, men veldig mye fra eksil-Norge kom bli sluppet nå i april, og så er altså nå nettopp lagt ut nasjonalsamling. Det må bare gjøres. Biografier trengs. Jeg nevner Rolf Jørgen Fuglesang. Jeg litt usikker på om den i gang, eller jeg bare vet om en som har lyst til å gå i gang, kanskje ikke fått finansiering. Det ofte det som utfordringen, å få finansiert dette. En bok om hirden. Trengs. Eksilregjering og jødene. Arbeidstjenesten AT. Vi får stadig spørsmål om det. Jeg vet for lite om det. Og så vil jeg mene at det mangler et nytt overordnet verk om motstand. Det sier sånn at all historisk skrev, og det har bare handlet om gutta på skaven. Det mange, mange år siden det har kommet et stort substansielt om motstanden. Der unntaket Mari Jonansen som skrev noen kvinnelig motstand. Det trengs. Og med tanke på den debatten som har vært i kjølvannet av Marte Michelets bok, liksom motivasjon, ideologisk grunnlag, diskuterte litt med noen kolleger i går, og vi tenker at det godt kildemateriale. Dette tror jeg sikkert mange institusjoner, helt sikkert Hjemmefrontmuseet, men også andre institusjoner har lyst til å gjøre dersom det mulig å få midler til det. Holocaust, plass i rettsoppgjøret. Hjelperne under Holocaust og nye perspektiver. Det finnes mer enn det jeg sier nå, men jeg bare nevner dette. Det har kommet av en del oppdragsprosjekter ganske mye flott stoff. Altså, norsk landbrukshistorie, bransjehistorie, utrolig mye nytt stoff. For meg som har jobbet med hverdagsliv, plutselig da den kom, så liksom var det ting jeg hadde sett den gangen som plutselig ble fastet lys på. Det var sånn norsk Hydros historie, og Hydro slapp historikerne inn i arkivene, og de kunne dokumentere slavarbeidet, liksom de tusener slavarbeidere som Hydro brukte. Lokalhistorie, det lenge siden. Jeg skal ikke si at det ikke kommer hagiografier eller bedriftshistorie som forskjønnende. Det gjør det nok helt sikkert, men det begynner å bli lenge siden. At de fleste som i dag og skal skrive sin historie vil jo ikke føle noe ansvar for at det graves i den forhistorien. Men det finnes utrolig mye. I Norge så står jo også lokalhistorien sterk. Og der det utrolig hva som har vært gjort. Så det uoppgjort. Ja, hva uoppgjort?
Jo, det at denne perioden lever med oss. Jeg vet ikke om disse stikkordene, disse årstallene, sier dere noe? Jo, det noen eksempler på offentlige unnskyldninger, altså ikke private unnskyldninger eller organisasjoner, men offentlige unnskyldninger. Og den tradisjonen, og den har jeg tenkt mye på. Kiberg, den startet med kong Harald i 1992. Hvis man ser på talen i dag, den ligger ute på slottet.no, så er den jo veldig forsiktig i ordene. Det kan være smertelig å måtte se historie i nytt lys. Jeg har en spesiell følelse av dette når jeg står her foran et monument over en del av vår historie som til dels har vært tidigjeld. De nære bånd gjennom tidene mellom Finnmark og Nordrussland er ukjent for mange. Riktig nok blant de nærmeste forbindelsene kuttet over av den russiske revolusjonen og det som i dag oppfattes som en historisk parentes med kommunistisk styre. Familiebånd og minner om et godt naboskap selv om seg likevel ikke viske ut med politiske vedtak. Sosiale forhold og brytninger av det største parti på 20-tallet kom også klart til uttrykk i denne delen av landet i valg av internasjonale forbilder. Det som i dag, teoretisk sett kan kalle historisk ironi, har vært en tung daglig bør for mange familier i Finnmark etter i siden. Det kalde forholdet mellom øst og vest fikk større personlige konsekvenser her i fylket enn i andre deler. I dag bedømmes det sovjetiske systemet historisk sett som et forfeilet politisk forsøk, men jeg redd vi urettmessig kan ha påført enkelte store personlige belastninger i skyggen av den kalde krigen. Når vi i dag kan se med nye øyne på vår nabo i øst, la oss også bruke ressurser på å forstå vår egen nære historie på nytt. Jeg synes det et godt utgangspunkt. Jeg bød til å legge det en krans på partisanbeitoen i Kiberg. Det en flott tale. Han sier ikke unnskyld, han beklager ikke, men det en flott tekst. Det betydde mye. Nå har partisanene senere meldt seg og bedt om en ny unnskyldning. Og så vidt jeg forstår, så var forsvarsministeren der oppe og tok det opp. Dette sånn som sitter så dypt at det kommer igjen. På Akershuskaja i 2012 var det Jens Stoltenberg. Det et annet språk og en annen tekst. Drapene uten tvil nazistenes verk, men det var nordmenn som arresterte. Og det var nordmenn som kjørte bilene. Uten å frata nazistene ansvaret, det tid for å se at politifolk og andre nordmenn deltok i arrestasjoner og deportasjoner av jøder. Jeg finner i dag riktig å uttrykke vår dype beklagelse over at dette kunne skje på norsk jord. Og etter det så har både NSB beklaget for transporten fra Berg fangeleir, som toget dem til utstikkeren og Kaja, og Donaus Kaja, politiet og kirken kommet med unnskyldninger og flere. Dette jo en unnskyldning som diskutert. Det vil være de som sier at han ikke sterk nok, at han bare beklager og ikke unnskylder. Noen mener at han bagatelliserer og bare legger på det norske, at det skal skje i regi, det skjedde innen et nazistisk regime. Det mange meninger om det, men det en unnskyldning som kom. Risør 2013, det en av de beste talene jeg synes som holdt. Ikke fordi jeg spesielt på grunn av krigsselen, for det var en god tale. Det var Anne-Grethe Strøm Eriksen som dro til Risør, en forsvarsminister, og kom med en beklagelse til krigsseilerne. Fortellingen om vår krigsseil en rystende beretning om et samfunn som ikke var godt nok forberedt på å ta vare på noen av de største krigsheltene om avvisning og fornektelse. Dere krigsseilere kan ikke klandres. Dere antok at samfunnet ville verdsette innsatsen deres, men dere ble skuffet. Som samfunn skuffet vi dere. I dag ber jeg derfor på vegne av den norske stat om unnskyldning for den behandling krigsseilene ble utsatt for etter krigen. Det som skjedd eller ikke skjedd, også vår historie. Det vil ligge der som et avtrykk og som lærdom for ettertiden. Det var en flott tale, og det var masse sjøfolk der. Og det var selvfølgelig de som sa at dette skulle kommet 60 år før, og alt mulig, men samtidig den kom. Så kan man diskutere om ikke det oppgjør som fant sted i 1968 og 71, ekskratieoppgjøret, også var en unnskyld hvis det går foreleggende, men dette har vært et krav om en offentlig fra enten statsministeren eller regjeringen. 2015, da var det Erna Solberg som på den internasjonale romdagen kom med en offisiell beklagelse i norske romer, skriver vi nå da, sier vi nå. Språkrådet bestemte det i 2019, så nå, mine damer og herrer, det heter romer, eller helst romer, ikke rom, ikke rom. Det var faktisk som resultat av en rapport vi laget hos oss, som het «Å bli dem kvitt», «Å bli dem kvitt».
en rapport vi gjorde for daværende kommunale hva heter departementet før, spiller ingen rolle, som dokumenterte rom, og senere har vi fulgt opp med en bok til, men da fant regjeringen det riktig å beklage at tiden er høyst moden for et moralsk oppgjør med denne mørke delen av vår historie. Staten har kjenne sitt ansvar for de feil som ble begått, og den urett som norske rom har opplevd. Jeg beklager den rasistiske ekskluderingspolitikken som ble ført i tiårene både før og etter 2. verdenskrig. Jeg beklager også de fatale følgene denne politikken fikk for norske rom under holocaust. Regjeringen vil også gi en form for kollektiv oppreisning, som også rom selv har etterspurt. Og det romanike, det står ferdig igjen også. Det har vært ganske flott. Det var ikke snakk om en økonomisk oppgjør, men rett og slett et sted å være som har faktisk nå blitt noe av. Ja, det er det ganske flott. Dette er noen av fra vårt arbeid om et uønsket folk. Kildene til norske romer, de finnes i belgiske og franske politiarkiver. De ble kastet ut fra grensen i Padborg mellom Danmark og Tyskland midt på 30-tallet. De kom ikke inn i Norge. Danmark ville ikke ha dem. Sverige ville ikke ha dem. De ble skysset med tog gjennom Tyskland, og Norge betalte transporten gjennom Tyskland. Togtransporten, og de ble da spredt på kontinentet, og mange av dem ble tatt på sigøynertog og sendt til Auschwitz-Birkenau og kom da, og vi dokumenterte, og vi fant disse fantastiske bildene i politiarkiver. Og noen av dem hadde stavemåter som var syv forskjellige, for de var jo flere av dem analfabeter, og de hadde liksom bare signert. Og det var 66 norske rom. Fire av dem overlevde. Så i Parkveien 2018, Erna Solberg igjen. På vegne av den norske regjeringen vil jeg be om unnskyldning for måten norske myndigheter behandlet jenter og kvinner som hadde relasjon til tyske soldater under 2. verdenskrig. Det var, det hadde vi nok også laget en utredning hos oss, men dette var jo gammelt nytt. Altså hun viser da til, regjeringen viste da til en endring i lovgivningen med tilbakevirkende kraft, at de kvinner som gifte seg med en tysk soldat mistet norsk statsborgerskap ut av landet. Mens de menn som giftet seg med en norsk kvinne ikke ble. Det er bare en beklagelse, en unnskyldning for dette bruddet, dette rettssikkerhetsbruddet. Ikke en aksept for fraternisering med fienden. Jeg var jo veldig, dette er jo, jeg husker Tove Stangdal for 100 år siden uttale seg om at hun syntes dette var helt urimelig. Hun ble kontaktet den gangen. Jeg tror aldri hun skrev noe om det. Så dette er jo virkelig gammelt nytt, men nå liksom fant regjeringen. Jeg tenkte, blir det noe debatt om det? Det ble det nesten ikke. Tiden er en annen. Og om det nå kommer flere, det vet jeg ikke. Det er jo, jeg har jo ikke nevnt, altså det har jo vært krigsbarn, og vært mange andre, unnskyld, tateromani, mange. Dette er noen av dem. Så kan man diskutere da. Altså dette viser jo bare at denne krigs- og okkupasjonshistorien lever. Og jeg tenker at vi historikere, vi forsker ikke for å skrive. Jeg har jo ikke brukt 8 år av mitt liv for at det skal komme en unnskyldning til krigsherrene. Jeg tenker noe av det viktigste, apropos det uoppgjort og urettferdighet, og det viktigste vi kan gjøre, mitt liv som historiker, er jo å forske, få fram nytt stoff, fortelle historien igjen og igjen, gi den oppreising der og skrive historien. Men så ser man da at for noen så har dette en stor personlig verdi. Det er en oppreising, det er noe psykologisk. Jeg vet ikke hva dere tenker i forsamlingen. Men det er jo litt sånn det samme som dukket opp. Det har vært en stor debatt om dekorasjoner som jeg ikke har tatt med noen bilder her, men det dekorasjonsutvalget la jo ut sin unnskyldning og kom til at nå var det ikke noen flere dekorasjoner ute. Og jeg kommenterte at jeg synes jo at dette var en dårlig prosess, for da hadde faktisk man rykket ut og etterlyst helter. Så det var jo en utrolig skuffelse at det ikke kom noen flere dekorasjoner. Jeg skal runde av, men jeg skal først vise dere en liten snutt. Det er jo kommet mange spillefilmer, og særlig populærlitteraturen er vel det som først og fremst forsterker, hold på å si, dette patriotiske narrativet, denne nasjonale konsensusfortellingen. Selv om jeg må nok si at det er mange tiår siden historikere brukte ordet gode og norske nordmenn, det har ikke skjedd i min tid. Jeg har aldri gjort det, og det er lenge tilbake, men at det har kommet en spillefilm om den norske holocaust, dette har jeg basert på Marte Michelets bok fra 2014. Jeg bare viste dere en liten trailer, og hvis dere ikke har sett den, så ser dere faktisk en god film, og de som laget filmen,
trakk jo inn mange historikere og fagfolk, og noen der kolleger hos meg som har sett deg ikke fornøyd, og dette er ikke bra, slik skal det være, slik er det jo. Men det har jo i hvert fall, jeg synes i hvert fall det er veldig verdifullt at man har fått en spillefilm som handler om holocaust i Norge. Ja, nå må jeg bare komme ut av denne her. Jeg har ikke noe escape her nå. Kan du bare... Jeg vil gjerne escape her. Der var den, ja. Jeg må slå ut, ellers fortsetter all reklamen til det. Det kan være hva som helst som kommer etter dette. Så det kan jeg bare si dere. Det kan være noe helt annet. Det kan ikke være... Allerede ved den første boken til, som kom fra Marte Michelet i 2014, så fikk hun kritikk av historikere. Det var kanskje noen som stusset på det, men det var altså to ansatte, eller ikke hvem som helst. Det var fra Jødisk museum. Vi lanserte boken hos oss, det var 140 mennesker, og svetten sto ned, og det var kjempe... utrolig begeistring på den ene siden for at boken hennes hun tok opp dette, og samtidig som det var kritikk. Kjempeinteressant situasjon, det var den boken, den er nå filmet. Det er en god bok, og det er en god story. Jeg bare sier at det er viktig med filmer, for det er, jeg vil bare presisere hvis jeg ikke var tydelig på det, for det er veldig mye av film, altså Kongens Nei synes jeg også var en ganske bra film. Jeg vet ikke hva Tore Rem synes, så må vi høre hva kongehistorikeren synes, men kronprinshistorikeren foreløpig sier, men altså, det er tungtvannet, sabotørene, det er en del... Det at det kommer en spillefilm om Holocaust, synes jeg er ganske flott. Det var en film som kom på 5-tallet i slike natt, men allikevel, jeg bare nevner det. Men uansett, her er det Tangestuen og Torp Holte ved Jødisk museum som sier at det er en Holocaust-historie uten nyanser. Så det var allerede tilløp til diskusjon. Da ventet jo mange av oss på den boken som kom i 2017, Bjarte Brulands, han som var en ung historiker under Skarpnes-utvalget, som har brukt 20 år på å skrive et livsverk, et virkelig flott arbeid om Holocaust i Norge. Stort arbeid. Alle sa, kan vi gjøre noe mer før Bjarte Bruland kommer? Og helt klart, når den har kommet, så ser vi at det er mange steder å gå videre. Men det er et stort arbeid. Men det forelå ikke i 2014, slik at da Marte Michelet kom, så vakte det at liksom endelig kom det opp virkelig i titlene i avisene og opp i folks oppmerksomhet. Men så kommer da denne boken her i 2018. Og jeg anmeldte den første boken henne, så ga henne toppscore i VG, så gir man jo terningkast, og denne her ga jeg ikke det, og jeg skrev at jeg reagerte på måten hun spiddet Roar Ulstein på. Da fikk jeg forlaget og forfatteren mot meg, for de mente at jeg hadde hatt så mye mer power om at jeg gitt det meg. Jeg var litt forbeholden, men det var også berømmet henne for holdt på å si, skriv og stil og punch. Men uansett, den fikk jo fortsatt ganske mange gode kritikker,
Vi hadde en diskusjon i samfunnsfall på HL-senteret. Vi var så stor i interesse at vi skjønte at vi ikke hadde lokaler nok, så vi var altså, holdt på å si, rett før jul 19. desember, så var det satt til 500 mennesker i 5 timer, så vi modererte da en samtale med historikere, fagfolk, Michelet selv, og så videre. Hun uttalte seg ganske sterkt og friskt i 2018, om et ønske om å kontrollere fortellingen om krigen. Og så, 2 år senere, dette fra februar i år, så beklager hun feil i denne boken. Det som har skjedd i mellomtiden da er helt unikt. Det har kommet ut 4 bøker. Altså nederst, Michelets bok, så kommer da i fjor høst en rapport ved Elise Bergerud, ung masterstudent, tok master i vår, Bjarte Bruland igjen, og Mats Tangestuen, faglig leder ved Jødisk museum, som gikk Michelet inn i lupen. Bemerkelsesverdig interessant. Altså, det er virkelig så fascinerende for alle som var interessert i dette. Og det var en svær avisdebatt, enormt, og barn av motstandsfolk sto fram. Det har vært truet om å ta boka til retten, og tort og svie, jeg vet ikke om det kanskje er lagt til side, det søksmålet. Så kom Espen Søby med en utrolig interessant bok nå i vår, om hva vet historikerne. En veldig sånn flott søbisk stil, gode spørsmål, fra Perne skrevet, løfte fram kildene, veldig interessant, synes jeg. Det er selvfølgelig diskusjon også om den, også, i alle retninger. Og så kommer jammen meg, Marte Lislett, med tilsvar til tilsvaret. Og det er slik at man nesten, vi som er interessert i dette, vi makter nesten ikke å følge med, for da må du også sitte med disse bøkene mot hverandre og lese tilsvaret. Og jeg tror faktisk at det er på vei en 5. bok. Jeg skal runde av, for i den debatten, for da utfordrer jeg dere nå, fordi at liksom, jeg sikkert har... Dette er kjempemorsomt for oss som er på dette feltet. Det er kjempeinteressant, men det er jo også, hva er det man tror at forskning er og historieskrivning er? For hva sto en leder i Vårt Land 19. november 2020? Det var, altså, de er ganske kritiske til Marte Michelet der. Men så står det, vi kan som nasjon ikke godta at det hersker så stor usikkerhet rundt handlingsforløpet i en av de største og skamligste tragedier i norsk historie. Spørsmålet blir om en kan overlate forlagsbransjen alene til å finne en slags fasit. Hvem har pengene og kompetanse å finne et svar? Vi kan sette 2 streker under. Alt vi vil ha er sannheten. Sa Vårt Land. Det er mye ugjort. Det er en del uoppgjort. Men det er en fantastisk epoke for oss som er interessert i krig og okkupasjon. Takk. Tusen takk skal du ha, Guri Hjeltnes, for denne inspirerende og rike gjennomgangen. Jeg vet ikke om vi kan love at vi får svaret med 2 streker under når debatten her er ferdig i dag. Så den må nok fortsette andre steder også. Vi har ca. 20 minutter til spørsmål og kommentarer. Så jeg vil bare gi ordet fritt, jeg vil ikke bruke mer av den tiden herfra. Guri, før du svarer, så tror jeg bare vi vil repetere spørsmålet litt for de som følger dette på stream. Så. Så det første, du tok vel egentlig opp, Frode Helland, 2 temaer. Det første dreier seg om revisjonisme, og det andre går på hvor mye antisemitisme var der i Norge, og hvor stor betydning hadde det. Og så refererte du til en del data fra Tyskland, som tydde på at en stor majoritet var ganske likegyldig, var vel kanskje ikke riktig ord, men ikke var så engasjert i antisemitisme som noen var da. Dette er veldig rask sammenfatning, men du får heller protestere etterpå. Så ja, vær så god. Nei, tusen takk for interessant. Nei, jeg sa ikke mye om revisjonistene. Det er definitivt det er et stort tema. Og når det gjelder frontkjempedebatten, så synes jeg definitivt det er et eksempel på revisjonisme, for da gikk man jo veldig langt. Det var en serie som som
for meg var merkelig at man så påkostet serie og bruker så mye tid på krigsscener og sånt, og den siste scenen, hvor liksom der var vi på den delen av fronten, sånn helt opptatt av militærhistorie, og liksom rekonstruksjon av kampscener, og en sånn veldig litt noen vammel framstilling av holdningene til de som meldte seg. Det har jo vært forskere hos meg som har... Terje Embland, som har skrevet det, i hvert fall SS-prosjektet, Sigurd Sørli, som har skrevet det, Matthew Cott, var i felten. Jeg synes man der gikk ganske langt på å lytte til dere, så at dette, de kjempet en viktig kamp, og det var liksom så det var så gode intensjoner i dette, så det er definitivt, jeg kunne sagt noe mer, men jeg må si at det var et tema jeg ikke rakk. Det er mange temaer jeg kunne gått inn til, og det samme gjelder antisemitisme. Jeg er jo et sted, men jeg er litt forsiktig, ikke sant? Jeg sitter på et sted hvor vi nå lager den tredje holdningsundersøkelsen om antisemitisme, og det er helt klart når det gjelder det DIMNO-prosjektet, så ligger jo den antisemitiske, holdt på å si, temaene inne i dette prosjektet, om møte med demokratiske og overmakten er helt klart. Det som, når det gjelder, om vi vet nok, jeg vil si at vi ikke vet nok, vi bør vite mer. Når jeg sier at vi mangler en studie om nasjonal samling, så er det jo for nettopp å se, nå er det jo nå tematiserer vi hva visste Quisling, hvor antisemittisk var, hvor antisemittisk var nasjonal samling. Det var jo enormt sterkt jødefintlighet. Jeg virkelig vil helhjertet si at vi trenger mer forskning på det. Og når det er annet når det gjelder medier, så må jeg jo si at det er, jeg beklager at jeg ikke har ditt arbeid i hodet mitt nå, og dine funn der. Men der må jeg bare si, som det er liksom mediehistorikeren i meg, at da må man liksom lage en skikkelig studie. Hva var det som sto i Aftenposten? Hva sto det i Adresseavisen? Hva sto det i avisene? Ikke bare telle antall forekomster av ord, men altså liksom, hva er det egentlig som sies? Det mangler jo en slags tekstlesning av, god omfattende tekstlesning. Du har jo noen bøker, den han... litt fascisme her, unnskyld, den av han, bergenseren. Det spiller ikke noe, du finner noe. Bjørn Vestli har jo virkelig løftet dette med sitt arbeid, ikke sant? Om det manglende oppgjøret innen pressen, da. Nemlig den antisemittiske holdningen, ikke sant? Gjennom hans arbeid. Altså, han disputerte jo på et arbeid og har gått videre. En som har skrevet mye om det er Kjetil Simonsen. Han var på det DIMNO-prosjektet, og er nå forsker i Jødisk museum. Han har en ganske stor produksjon på antisemitisme, både i 30-årene og etterkrigstiden. Han er ganske interessant. Men noe sammenfattende, klart vi trengs. Ja. Mm. Da var det Tore Rem. Ok. Forsøk på sammenfattning. Det første dreier seg om denne grunnfortellingen mellom det gode og det onde, som du tok utgangspunkt i. Og at hvis man tenker faghistorisk på det, så har man først vært opptatt av å se på seierherrene, og så vært opptatt av å se på taperne, men ingen har vært opptatt av ofrene. At det var en måte å tenke på. Jeg kom inn senere. Precis. Så det er et perspektiv som kom inn senere. Så det var kommentarer til det, og så var det andre punktet går på om vi trenger moralsk perspektiv i historieforskningen, kanskje særlig relatert til Michelet sine bidrag, men ikke bare, altså moral og historie. Nei, du har helt rett, Tore, at grunnfortellingen er jo tematisert av mange. Jeg tok Grimnes her, for det er den siste som har formulert, og han formulerer den fortsatt. Men ikke sant, du har jo Anne Eriksens bok fra mange ti år tilbake. Det er jo helt definitivt, men det ligger noe der, og det er liksom, jeg har liksom tenkt mye på det. Grunnfortellingen lever, men den er kjempenyansert nå. Altså, det er jo, jeg synes det er så morsomt at det kommer nye stemmer inn og nye folk som er helt bramfrie, bramløse, ingen respekt. Det synes jeg er kjempebra. Men det er ordentlig at de leser noe også, da, for det kan jo hende at noen har skrevet noe før om det. Jeg må jo si at jeg synes det er spesielt å høre at krigsherrenes historie er glemt. Og det er jo liksom hva som... Jeg har jo ikke, det er jo mye sånn... fortidsbearbeiding og hele den tema, jeg bare nevnte minne og erindring, men altså, jeg har jo også brukt lang tid å skrive om Nortraships hemmelige fond, enormt. Så møtte jeg da krigsseilerne og noen av enkene som jeg hadde kjent, den gangen da jeg holdt på, jeg snakket med over 200, mellom 200 og 250, og traff konene deres, og
alt mulig. Og etter at bøkene mine kom, så sa nei. Carl sa, Nortraship tok hyra hans. Det hjelper ikke hva jeg som historiker skriver. Nortraship tok hyra. Ja, og det samme gjelder andre ting jeg har skrevet om. Det er det der at historien, når noen av oss prøver å komme med nye felt og forske på nye felt, så er det en del ting som blir stående. Og innen det feltet da, som du nå tar om holocaust, ja, selvfølgelig kan moral være kjempeproduktiv. Det er jo en spirit, det er en drive. Jeg mener, nå er ikke Jan Eivind Myhre her, men han sa en gang, han sa det vel egentlig om Knut Kjeldstad, tror jeg, to akademimedlemmer, at det er jo moral er viktig for oss historikere. Altså, ikke sant? Selvfølgelig er det det. Og det er helt legitimt, og jeg tror det er både nødvendig og produktivt. Det er klart at i den holocaust-debatten så er det jo noen ting som er viktige, da. Og det hos oss på Hålesenteret, så vi formidler jo ikke bare nå offrenes historie i vår utstyr, også gjerningsmennene, ikke sant? Det er jo et grep. Og jeg tenker på at moral er også når det gjelder disse kravene som har kommet, at dette er uteglemt, altså det kan jo gjelde partisaner som fortsatt vil ha en anerkjennelse, at kommunistene er utelatt, og det ligger jo både moral og en nødvendighet i det, at det er, jeg tror det er litt sånn enkelt sagt kreativt og viktig at man har en moral med seg, at det er et prosjekt å få historien korrekt og få den fram. Ja. Da har vi tid til et spørsmål til, og vær så god, Reidun Sirevåg. Jeg kan gjenta spørsmålet, Egun. Ja. Reidun Sirevåg spør om det er lagt et lokk på likvidasjonene. Nei, ikke i dag. Men jeg har vært, jeg tror jeg kan si det nå, jeg har vært på Hjemmefrontmuseet en fredag i lunsjen, hvor Svetten drev av Gunnar Sønsteby og sa at dette skulle ikke være et tema. Og jeg kan også huske da jeg var med Forum for universitetshistorie, da traff jeg han fantastisk, han var professor i zoologi, hva heter han, Arne. Han skrev sin krigserfaring, han var på Blindern, professor i zoologi. Jeg husker ikke, han sa, Jens Christian ba meg ta ut kapittel om likvidasjonene, sa han. Arne Sem Johansen var en fantastisk menneske. Jeg husker enda hvor jeg traff han utenfor Blindern barnestur, så kom han og sa, Guri, Jens Christian ba meg fjerne det. Det var et tema, det er det ikke lenger. Men det satt hardt inne også for Hjemmefrontmuseet, og tematisere det, men det utfordret daværende leder Arnfinn Moland til å skrive en bok over grensen. Det er også et virkelig prosjekt, en bok med moral. Det er jo liksom stemning i det. Ja, i dag er det ikke tabu, men det er klart det er følsomt. Og jeg tror, man må jo også forstå, men det, jeg tenker på at det er helt annerledes i Danmark. Jeg husker avisa Informasjon hadde på mange år siden en artikkelserie om stikkerne. De sto frem med navn, ikke sant? For det var noen som utførte likvidasjonene. Ikke sant? Og det var noen familier som ble rammet. Det ligger jo der da, det sensitive, men jeg kan ikke si det. Altså, nå rakk jeg ikke å se på Olav Njølstads Hauge-biografi før jeg kom hit i dag. Jeg hadde tenkt jeg skulle titte litt sånn på hvordan han ser på det, men han hadde det materialet for hånden. Men det ble jo lenge sagt at det ikke fantes noe, men det fantes jo. Han hadde jo en mappe. Men der er det jo en diskusjon om antall og definisjoner, ikke sant? I dag vil jeg nå si når det er mulig at jeg ikke nøstet det opp, men når Oddbjørn Fure skriver om berøringsangst og tabuer, det er nesten ikke noe som er tabu lenger. Jeg pleier ofte å si, når jeg liksom holder foredrag i historielag eller hva som helst, at de vanskeligste tingene ble først tematisert skjønnlitterært. Dikt, romaner, forholdet til en tysk soldat, Margrethe Johansens bok om Cora. Journalistene kom inn. Altså, og en roman om bigamiloven, Asle Dottland Leira i dag, er jo ikke det noe tabu lenger. Ofte var de vanskelige tingene liksom, tatt skjønnlitterært, og så, ikke sjelden har journalistene gått foran fagfolkene. At journalistene tatt opp temaet, det er mye bedre at en journalist kommer med en dårlig bok, så kommer det en bedre bok enn historiker, da jager man jo litt, får man litt tempo i det. Apropos det med moral, altså ikke sant, det er jo det. Jeg synes det er mange eksempler. Kjell Fjørtoft, som har skrevet noen knakende gode bøker, og kanskje noen som ikke er så gode, han kranglet jo med historikerne ved Universitetet i Tromsø. Han sto i skranken på Riksarkivet og kranglet med arkivaren som ikke slapp han inn fordi de ikke hadde embedseksamen. Før var det jo slik at du fikk jo ikke adgang til Landsvikarkivet hvis du ikke hadde embedseksamen, eller hovedoppgave. Så kilden til
Landsvik-sakene var veldig ofte avisene, og de er ganske gode som kilde, fordi man var jo den gangen kunne man jo skrive referater og rettsreferater, så det er faktisk kjempebra. Det er jo en del forhandlinger som ikke står i Landsvik-arkivene. Men det har jo vært et lokk, det at man åpnet Landsvik-arkivene, det vil jeg bare si på tampen, er jo bare et... Jeg satt jo det utvalget sammen med Eivind Smith. Og da, det lå jo til rette for at Riksarkivaren ville at, det, at vi skulle nedgradere, at det skulle slippes fritt, og det skjedde i 2015. Vi ser jo enda ikke resultatene av det. At det materialet nå er tilgjengelig vil jo drysse over historieforskning og historieforskning i mange år fremover. Men det er et så stort materiale at man vet ikke helt hvordan det skal på. Nå snakket jeg meg litt bort på det spørsmålet, men... Ja, ok. Ja, nei, men jeg tror at vi er kommet til veis ende. Jeg kan jo si når det gjelder likvidasjonene, så skrev jo Sandnes en artikkel om det allerede på 40-tallet, så det var jo ikke helt ikke tatt opp. Men jeg tror at vi takker Guri Hjeltnes for et inspirerende og godt foredrag, og jeg vil takke alle de som har stilt spørsmål og kommentert, og også takke alle tilstedeværende. Med dette avslutter dagens møte i Akademiet. Så, takk for i kveld.